Pasta. Kilder forteller at det var Marco Polo som introduserte pasta i Italia, da han kom tilbake fra Kina på slutten av 1200-tallet. Arkeologiske funn viser derimot at det ble spist pasta i Italia allerede i år 70 etter Kristus. De tidligste funnene stammer fra Kina allerede 2000 år før Kristus. Pasta lages av malt korn av hvete blandet med vann. På den vestlige halvkule blir pasta av god kvalitet laget av durumhvete, en sterk hvetetype som rik på proteiner, har høyt gluteninnhold og relativt lavt innhold av stivelse. Pasta kokes i rikelig saltet vann. Fersk pasta trenger bare et par minutter. Tørket pasta skal ikke kokes lenger enn at den fremdeles gir litt tyggemotstand. Dette kalles på italiensk al dente og betyr til tannen. Valg av pasta en smaksak, men det kommer også an på hvilken rett den skal brukes til. Tinnpasta blir mest brukt i supper og buljonger, mens buet, snodd eller hul pasta er fint til sauser. Riflet pasta passer best i kjøttsauser, mens glatt pasta er perfekt til krem- eller ostesauser. Pasta blir brukt til alt fra appetittvekkere til supper, blandede salater, hovedretter og til og med desserter. Det finnes en rekke måter å dele inn pasta på. Ukokt pastadeig blir ofte fylt med en blanding av ost og kjøtt. De vanligste typene fylt pasta er cannelloni, tortellini og ravioli. Pastaen kan fylles med ost, spinat, kjøtt og lignende. Fersk pasta blir som oftest laget med egg. Fersk pasta kan holde seg inntil en måned i kjølerommet og trenger mye kortere koketid enn tørket. Den beste tørkede pastaen blir laget av durumhvete og vann og fås i en rekke varianter som sløyfer, skjell, spaghetti, makaroni med mer. Tørket pasta holder seg uendelig lenge hvis den lagres kjølig og tørt. Den kan firedoble volumet sitt når den kokes i vann. Pasta har ord på seg for å være styrkende, men også kaloririk. Pasta og nudler, ris og poteter inneholder mye energi, og de nye kostrådene anbefaler å redusere inntak av hele denne gruppen. I virkeligheten er det ikke pastaen i seg selv som er hovedkilden til kaloriene, men det som serveres til.